alle sammen, velkommen tilbake til min YouTube-kanal. I dag, siden det slutten på sommeren, og i dag når jeg filmer denne videoen her, som på onsdag, så det skikkelig dritt der ute. Det skikkelig sånn høst, regnvei. Det fortsatt ganske varmt, litt lommert, men det skikkelig sånn høst. Der også Baker Boy-hatten, som tilbake på hodet mitt igjen. Og håret mitt var krølla på morgenen da, men nå det ikke det lenger. Men jeg tenkte at vi kunne oppsummere mine topp 10 produkter i sommer, eller plagg, fashion-produkter, vesker, sko. Alt som har relatert til mote, ikke beauty, mine topp 10 i løpet av denne sommeren, som jeg har brukt mest, eller som jeg har likt mest, eller ja. For det meste som liksom har blitt mest brukt har jeg prøvd å holde meg til, for det liksom de som jeg føler at virkelig når toppen. Før jeg begynner, så må du gjerne gi videoen en tommel opp om dere liker den, og vil at jeg skal fortsette å gjøre de her hver sesong. Og så linker jeg alt jeg kan finne under her, om det fortsatt er relevant av deg og sommerplagg. Så etter denne videoen her, så beveger vi oss inn i høsten. Første tingen vi kan snakke om, denne hatten her. Og det er vel ingen overraskelse at den her i min topp 10. Den har brukt kjempemye, spesielt da jeg har vært ute og reist, både når jeg var i Italia og Spania. Spania i juni, og når jeg var i Hellas, og når jeg var i Spania i august nå igjen. Så den har blitt brukt masse, også litt her hjemme, ikke like mye, men litt her hjemme også. Den er veldig fin til liksom, veldig mange antrekk. Så den her skal nok nå pakkes bort, men den skal nok fram igjen på neste sånn ferietur, som jeg håper blir i desember. Kanskje må være med, jeg skal til Barcelona i oktober, kan den må være med dit også. For den liksom veldig fin til sånn litt sommerlige ting. Og den kan også være veldig fin strikk, så egentlig for meg. Men den har definitivt blitt masse brukt, så den har vært veldig godt kjøp. Jeg har rett med for 15 euro, tror jeg, når jeg var i Roma i juni. Så det var et veldig bra kjøp. Definitivt fått igjen pengene for den, for å si det sånn på bruk. Bikinien jeg har brukt mest denne sommeren, den her fra Bershka. Som jeg kjøpte, den blir vasket ut i fargen også, men som jeg kjøpte når jeg var på Ibiza. I april, faktisk. Fikk jo ikke brukt den før i juni-ish, men den har blitt brukt masse. Jeg synes den så fin på. Litt sånn 90-tals-vibber. Men jeg synes den veldig, veldig fin og skikkelig neonrosa og superbehagelig. Ikke det fineste skille når du liksom går rett over her, men still good. Og så har jeg en kjole som har vært min favoritt. Ikke kanskje blitt brukt mest, men nå har jeg ekstremt mye kjoler i skapet. Så jeg har brukt veldig mange forskjellige, men den her fra Kapal har både dere og jeg elsket. Det har vært en stor favoritt. Jeg tror Kapal ble utsolgt for den her så sykt fort. Men den virkelig så, så fin. Og det nesten litt trist å måtte pakke den bort. Oi, nå ble det lys. Det litt, begynner å bli litt solete, men det fortsatt regnet, så det litt sånn rart lys. Men den kjempefin. Jeg elsker fargen, jeg elsker snittet på den, og jeg elsker mønster i den. Så den kan jeg nok ikke linke under, for jeg tror den utsolgt. Jeg tror den blir utsolgt med en gang den kommer. Jeg har fått dilla på hoop earrings nå den siste tiden. Og de her fra Vera Moda de som har blitt brukt mest denne sommeren. De litt mindre enn mange av de andre har hatt, og litt tykkere. Så de har blitt brukt masse, det gull. Jeg synes de er fine til veldig mye annet også. Men både sånn på stranda og til kjoler og sånne ting, synes jeg de er super, super fine. Og sorry igjen for det lyset her. Jeg ser at det nå alt for lyst, men sola forsvinner snart bak skyret. Så da gidder jeg ikke fikse det. Jeg håper at hun gjør det. Og så Ola-skjortet jeg har brukt mest i sommer. Jeg har et Ola-skjort hengende bak her om. Det har ikke blitt brukt like mye, men det er bare for at det henger dobbelt i skapet. Det her fra Ellos, som ja, til midt på låret, cirka. Det litt høyt på livet, lys denim. Jeg synes det superfint, det har brukt kjempemasse. Det har vært liksom the go-to-skjortet som jeg bare sånn, vet du hva jeg skal ha på meg? Ok, tar Ola-skjortet. Så det har jo vært så varmt i sommer, så det har vært sykt digg å ha til sånn type skjort. Men man kan slenge på det på en t-skjorte, eller en genser, eller en topp, eller bikini, eller badedrakt, eller whatever. Det er jeg veldig, veldig fornøyd med. Skopar nummer 1, som har blitt brukt masse, det de her. Som jeg kjøpte i Spania i juni fra Maripaz, kostet ingenting, typ. Nei, det kostet sånn 20 euro, så det var jo basically ingenting. Og jeg har brukt de masse, når jeg har vært i Hellas, og masse på sånne strandferietyper. Jeg synes de er kjempefine, men det er litt sånn, nesten litt sånn sandete. Så du vet hvordan det blir når man har det på seg i litt sånn sand og sånn, så blir det litt sånn stygt. Men de har brukt så mye, jeg håper jeg får brukt de litt til. Skopar nummer 2 som har blitt brukt masse, de her fra Bianco. Jeg ser det har blitt et stygge, så det er nok ikke så lenge til de holder, så jeg kan prøve å pusse dem. Veldig perfekt hælhøyde, og veldig fine til både skjørt, og kjoler og jeans. Det er veldig ekkelt å ta under dem, skjønte jeg. Men de er helt nude, og de finnes også, jeg tror de finnes også i svart og lakk og sånne ting. Litt husker om de finnes nå fortsatt, for jeg lurer på den samme kolleksjonen. Men de er så fine, og supergode å gå i. Jeg tror faktisk hvis vi teller de solbrilleparene som 2 pieces, så blir det faktisk 11. Men 10 høres bedre ut. De solbrillene som har blitt mest brukt i sommer, de to her. De her kjøpte jeg i Roma i juni, og de fikk jeg fra Weekday i våres.
De her definitivt de som blir brukt absolutt mest. Både til sånn hvis jeg skal gå tur, hvis jeg skal på trening, men også til sånn hvis jeg skal ut, hvis jeg skal altså til vanlige hverdagsantrekk også på en måte. De dødskule, og jeg burde egentlig kjøpe meg de ekte versjonen fra Ray-Ban, men de her holder så sykt godt, så hvorfor ikke bare ha de? Og de her som koster ingenting i Roma, har også blitt brukt så mye. Jeg synes de dritkule. Litt sånn cat eye stil. Så har vi to vesker, og ingen av dem designvesker. Men det kommer liksom ikke som noe sjokk for dere at denne veska fra Mango har blitt brukt mye i sommer, og en av mine topp 10. Jeg digger den, og jeg vurderer fortsatt å kjøpe den i sort, for jeg har brukt den så sykt mye. Det er litt vanskelig med lys i dag, kjenner jeg. Jeg har brukt den så sykt, sykt mye på tur, men, eller på ferie, men jeg tror vel at ikke jeg får like mye bruk på svart. Det konkluderer jeg med hver gang. Men den kjempefin, plast en del oppi, og kan også brukes både crossbody og på armen sånn. Så jeg dødskul. Og denne, de her funksjonene her, gjør meg desto mer interessert til å kjøpe meg den Chloe-veska som har den ringen. Den, hva heter den? Jeg husker ikke hva den heter. Den ringen på. Fordi jeg elsker den her så mye, så tenker jeg at det litt sånn i samme stil. Og siste veska kommer vel sikkert heller ikke som noe sjokk. Jeg tror egentlig jeg må kaste den her nå. Men det denne stråveska fra Lindex. Den detter snart sammen. Du ser den har begynt å gå opp her. Men jeg har bært så tungt i den. Jeg har vært, blant annet når jeg var i Roma, så bærte jeg så mye tunge ting oppi meg. Med kameraer og linser. Og kanskje et par ekstra sko og sånne ting. Så den har på en måte vært gjennom sitt. Men jeg har brukt den så mye i sommer. Og den rommer jo utrolig mye. Så jeg bare elsker den. Og jeg kjenner at jeg klarer ikke helt å kvitte meg med den før den liksom virkelig faller sammen. Altså. Den begynner å falle sammen. Den er godt opp i sømmen. No! Ja, kanskje jeg må kaste den da. Men den her, det er i hvert fall et godt tegn. Da har den i hvert fall blitt brukt veldig, veldig mye. Det var de piecesene jeg tror har skjønt at liksom er de jeg har brukt absolutt mest i sommer. Bruker jo ekstremt mye forskjellige klær, så det er vanskelig å plukke klær. Men sånn vesker og sko og tilbehør utmerker seg alltid litt ekstra fra sesong til sesong. På hva man liksom absolutt har som favoritter. Nå skal vi bevege oss inn til høst. Content i stedet for sommer, for nå er vi ferdige med sommeren. Men jeg håper dere likte videoen, gi den gjerne en tommel opp om du gjorde det, og så må du huske å abonnere for 3 videoer i uken. Kommenter gjerne under hva som er ditt mest brukte plagg eller piece i sommer. Det har vært veldig gøy å høre. Jeg ser dere i min neste video. Tusen takk for at du så på. Ha det!